Men her har du kanten av feltet, og det er klart, det der sortlaget her, opp gjennom det sortlaget har du allerede kommet faktisk V-aktige tyttebær. Så disse her tyttebærbuskene her sånn, de ser nesten ut som de har fått gode vekstbetingelser. Og de greier å benytte seg av den næringen som har kommet etter brannen. Men her var det jo helt blåst, helt sikkert. I asken er det jo mye næringsstoffer. Det er jo organisk materiale som er nedbrutt. Du har nitrogen og karbon og organiske forbindelser som er veldig lett tilgjengelige for plantene. Og det drar de nytte av med en gang. Så den tilveksten som er i vegetasjon, og også den næringstilgangen som blir for insekter og for dyr, er stor rett etter en brann. Disse plantene her, se på denne her bjørka her. Denne bjørka her var jo også registrert som død. Og veldig typisk, sånn som mange av disse artene kommer, de reagerer på varmen, så slår de rotskudd. Og så får du en liten skudd ut ifra basis her nede. Det overjordiske er dødt, det under bakken lever, og så bruker de den energien til å få de skuddene opp sånn. Og denne her blåtoppen her, dette her, den tåler, den har tålt det rimelig godt, for du ser, her har det vært brann, har påvirkning, men allerede det høye graset her sånn, har kommet i løpet av sommeren. For at den har en veldig tjukk, god rotstokk, har en tett gras under bakken, og hvor liksom den spirene ligger, se her. Her har du også blåtoppen som har kommet opp. Her har vi steinsopp, kommer som bare det. Gullgaffel. Her har vi en art som har greid å overleve under ekstreme forhold. Og at det er en starr, det ser vi på bladene. Om det er den der typiske bråtestarren som overlever etter bråtebrann, og også etter brannfelter, det tør jeg ikke si helt sikkert. Men i hvert fall, rotsystemet har overlevd under ekstreme forhold. Her er faktisk hele grasmatta brent bort. Og nedi den torva her, noen centimeter, millimeter ned, så har det rotsystemet overlevd. Og noen måneder etter brannen så ser vi staren bli grønn. Som brannmann eller som grunneier så er det dramatisk. Men naturen er ikke brann nødvendigvis en katastrofe. Det er nye arter som kommer inn. Enkelte arter greier å overleve. Enkelte arter blir konkurrert ut. Men brann er en del av et naturlig økosystem. Og gjennom alle tider så har brann påvirket og endret natur. Noen ganger ved menneskers hjelp, andre ganger ved at det har vært naturlig lynnedslag. Det vi ser effekter av her, de økologiske effektene, er faktisk at det er frodigere enn noen gang. Næringsstoffene ligger sånn til at planter og dyr drar nytte av de næringsstoffene som flammene har lagt ned i bakken. En uke etter brannen så besøkte jeg feltet, og det var et yrende småfugleliv. Da var de inne i feltet, fant frø, fant mat, fant næring og hadde et livsvilkår som var veldig flott. Det andre jeg møtte, det var faktisk det første jeg så når jeg kom inn i brannfeltet, det var et rådyr. Og den hadde da fått et bedre rom å bevege seg på, og biotopene hadde egentlig åpnet seg, og det var nye livsbetingelser. Sånn at de som virkelig overlevde brannen har hatt store fordeler av det. Det har selvfølgelig vært dramatisk for mange dyr og for fugler. Og i den tiden så var det noen fugler som også lå på reir i begynnelsen av juni. Så det er klart, det er jo dramatikk. Men brann og ild er en del av et natursystem.